Hva skal jeg si da? Hva skal jeg si da? Hei. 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 Ta litt. Skal jeg gjøre det? Skal jeg ta litt... Sånn? Hei. Da jeg sitter litt sånn. Man må ikke kutte opp puta da. Sier jeg. Si hei da. Hei. Nei, ordentlig. Hei. Hei, hei. Nei, Hei. han synes jeg er kass. Hei. Hei. Hvor lagt det Hei, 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 hei. Hei. Åja, nattmål. Er du dårlig? Nei, det er du det.